Tror du på meg hvis jeg sier at det finnes en liten detalj som gjør at du kanskje uttaler over 20 000 norske ord feil? Jeg hører personer som har bodd i Norge i over 40 år begå akkurat denne feilen. Og denne ene lille feilen faktisk bare en av 5 feil som gjør at de norske vennene og kollegene dine kanskje fortsatt hører at du ikke norsk. Den gode nyheten her at ingen av disse feilene vanskelig å rette opp i. Så la oss sette i gang. Prøv å se om du hører forskjell på disse to. Det mange mennesker som angrer. Det mange mennesker som angrer. En gang til. Det mange mennesker som angrer. Det mange mennesker som angrer. Forskjellen på disse to måten jeg uttaler bokstavene NG på. I mange språk sier man jo ng, for eksempel i det engelske ordet anger. Men i de fleste norske dialekter sier vi nesten alltid bare ng, altså uten den harde G-en på slutten. Vi sier for eksempel ikke finger, ikke finger. Vi sier finger, ikke mange, men mange. Ikke sang, men sang. Dette gjelder da også alle de 20 000 ordene som slutter på ing. Men først det en viktig ting du må vite. I løpet av 2025 skal jeg lansere mitt eget uttalekurs, der jeg lærer bort alt du trenger å vite om norsk uttale. Hvis du vil høre mer om dette kurset, så registrer deg i lenken under denne videoen. Uansett, ingen sier utlending. Vi sier utlending, ikke ordningen, men ordningen. Og så skjer det noe helt spesielt, også med kombinasjonen GN, men det kommer jeg tilbake til senere. Først vil jeg bare si at det et unntak her, og det gjelder noen ord som vi har importert inn i norsk, som for eksempel disse. Disse uttaler vi fortsatt som mango, tango, tangent og Mongolia. Men uansett, de aller fleste ordene som har denne kombinasjonen, altså NG, uttales som ng. Til og med GN uttaler vi uten denne harde G-en. Dette ordet uttales ikke agn, men agn. GN blir da altså ng pluss n. Agn. Dette navnet uttales faktisk ikke Magnus, men Magnus. Ikke Magnus, men Magnus. Problemet her at du sikkert allerede har hørt navnet Magnus før, og da det jo helt naturlig å tenke at det uttales sånn som du vant til allerede på ditt eget språk. Og det bringer meg videre til neste punkt. For den neste lille feilen gjelder faktisk over 4000 ord, og det ord som du sikkert veldig vant til å bruke i ditt eget språk, fordi de alle inneholder en endelse som stammer fra latin. Vi skal nå se på ord som slutter på denne endelsen. For i de fleste språk sier man jo sjån, sjån, men på norsk sier vi sjón. Det heter altså ikke informasjon, men informasjon. Ikke aksjon, men aksjon. Så, sjón, ikke sjån. Alltid, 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 alltid. Også i dette ordet. Ikke posisjon, men posisjon.
posisjon. Og det leder oss videre til neste feil, og det er måten vi uttaler denne bokstaven på. Vi har tradisjonelt sett ikke lyden z på norsk. I de fleste tilfeller sier vi bare s. Vi sier jazz, grizzlybjørn, Zalo og zo. Det er ikke krise hvis du sier zo, men da risikerer du kanskje å bruke z-lyd i andre ord der vi faktisk må ha s, som for eksempel posisjon. Posisjon, det høres bare veldig lite norsk ut. Posisjon. Et annet eksempel her er at mange, og da mener jeg mange, sier tusen. Ikke si tusen. Det heter tusen. Hvis du bare tenker at vi ikke har z-lyd på norsk, så unngår du denne feilen. Du må altså si tusen, og hvis du synes ulyden er vanskelig, så si i det minste tosen. Det er mye bedre å si tosen enn tosen. Men det beste er selvfølgelig å si tusen. Og akkurat dette ordet her leder meg over til neste feil. Og dette er kanskje det aller viktigste du kan gjøre for å høres mer norsk ut. For det er også veldig mange som sier tusen takk. Det er ikke bra. Så husk på dette. Nordmenn elsker å dra ut vokalene. Det må du lære deg å gjøre også. Hvis du ikke gjør det, så høres du veldig hakkete og stiv ut når du snakker norsk. Så ikke si «jeg lærer å lage mat». Lærer å lage mat. Si heller «jeg lærer å lage mat». Dette vil ha veldig stor effekt på norsken din. Og så går vi videre til neste feil, og da kommer vi inn på noe litt interessant. For mange av de som kommer til Norge, som skal lære norsk, de fokuserer veldig mye på de rare vokalene vi har på norsk, som for eksempel u, ø, y. Ikke sant? De tenker, hva er det her? Hvordan skal jeg si disse? De tenker da kanskje at enkle vokaler som for eksempel a, den kan man jo fra før. Men da lurer jeg på, hvordan uttaler du dette ordet? Veldig mange av de som lærer norsk sier snacker. Men da har jeg en viktig beskjed til deg. I de aller fleste norske dialekter så uttaler vi denne bokstaven som a. En helt åpen a. Altså ikke snacker, men snakker. Ikke mat, men mat. Og jeg heter da altså ikke Arja, men Aria. A. Ikke æ, men a. Dette er en enkel liten fiks som kommer til å gjøre norsken din mye bedre. Det er bare et lite problem. For det er ikke bare vokalen a mange uttaler feil. I denne videoen viser jeg deg at mange uttaler også disse vokalene feil. Så se denne videoen, så får du enda flere tips som hjelper deg med å bli bedre i norsk. Og jeg lover deg at det blir som i denne filmen her. Enkel fiks, stor effekt.